Geklärt, wo kommt man schon raus, schon das Buren gebrannt, Lücke in einem Funkwald wohnt. Und ich höre es, ein Brastart mit Lücke von schon das Buren, und ein auch so Brastart an Nisse, Nisse vor an Löfstrand, Grevlekastet, Löfstrand kommt in die Nisse, men det fra Skjøttesporet, Gudbrand Løkken, annen plass i B-finalen, kjørt seg opp fra C til B, både Løkken og Solibakke Klev. Åh, det tøft bak der, tøft her, ja. Men det som du sier, Løkken kommer jo helt, og så det en mann som snurrer seg bort her. Ja, Løfstrand, favoritten, ja. Det favoritten Løfstrand. Ja, og dette klarer han ikke, dette klarer han ikke, men gutten fra C-finalen, Løkken kommer jo helt opp. Det strekker seg ut og gjør det. Og klarer dette løket, så har du gjort en god jobb på en lørdag. Han fikk flat fra C til A, og hvis du vinner dette også, ja. Men det er langt inn. Ja, vi skal ikke ta noe for gitt, for det er fort gjort med disse små vepsene her, og gjør han litt hvis det er kjørt. Det verste er at de vinner i C og B, og en annen plass i C og B. Ja, ikke sant. Men her viser han ikke sjåføren. Her viser han. Og det er flere som er flere. Nei, dette er kjørt nå, altså, hvis ikke fordi nå ikke han finner på noe helt. Ja, han lurer og går inn til. Nei, han gjorde ikke det. Jeg trodde han skulle gått inn. Ja, det så nesten sånn ut som han kunne brekke inn der. Det hadde ikke hatt noe problem hvis han hadde gått inn nå. Men Løvstrand går inn, ok. Ja. Da er det Haugen, Vidar Haugen, som på andre. Kommer han på andre her, ja. Vidar Haugen, ja. Ja, da er det. Altså, bra problemer med å få bli... Det er flere som kommer til det. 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 Nå går det ro. Nei, han venter. Ja. Han venter det siste runden. Jeg begynner å spørre godt alt. Han har sånn ledelse, men ok. Jeg vet ikke hva han ser inn i den shortcarden sin. Nei, det er... Er Lundstrøm opp, når vi gikk gjester med Lundstrøm på avgår. Men han også har problemer der borte. Ja. Han gikk rundt igjen bare på en gitt rundt. Og løpte ikke rundt av. Og de gitter av. Og så har de gitt opp på to løpte. Det er ikke så problemer. Ja, Vidar har ikke gitt opp på det av. Lundstrøm, det skal gå til en gjennom. Her tar han gjester på inner der, og Lundstrøm. Og så snurrer han i tid. Han snurrer før han skal inn i alternativet, så snurrer han, kommer seg en gang igjen, men dette holder ikke, vet du. Nei, det gjør ikke det. Det holder ikke, tror jeg, for Løkke, Gudbrand Løkke. Har du sett da, har du sett? Det blir Vidar Haugen. Det blir Vidar Haugen som tar dette nå. Nei, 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 nei. Og så blir det de to igjen, det er Vidar Haugen som har tatt det. Nei, det er... Ja, her skjer det ting i hele veien. Det var så i hånden inn nå. Holder opp til Vidar Haugen. Ja, så kommer det på igjen. Jeg sa det bare ikke.